Det er avsagt dom, og jeg skal først lese opp domsslutningen hvis alle reiser seg. Domsslutning. Jens Ingvald Bjørnebo, født 9. oktober 1920, dømmes for overtredelse av straffelovens paragraf 211 nummer 1b jevnfør nummer 2 til å betale en bot til statskassen stor kroner 100. Den subsidiære frihetsstraff er fengsel i 2 dager. Han dømmes til å erstatte det offentliges utgifter ved saken med kroner 500. Etter straffelovens paragraf... Det var i 1966 at Jens Bjørnebo skapte litterær sensasjon ved å utgi, anonymt, en liten roman med titelen Uten en tråd. Boken ble raskt beslaglagt som pornografi, og domstolene fastslo altså at Uten en tråd ikke fikk utkomme i Norge. Til gjengjeld er den senere kommet ut i en rekke andre land. Dette er 10 år siden. I løpet av disse 10 årene har unektelig Uten en tråd kommet noe i bakgrunnen for Bjørnebos øvrige litterære virksomhet. Denne virksomheten er nylig blitt henlagt til den vesle øya Veieland i Tønsbergfjorden, der han forhåpentligvis står foran en ny og spennende fase i sitt forfatterskap. Spør vi ham om hvorfor han i sin tid skrev Uten en tråd, ja, da kan vi vente oss noe i retning av et orakelsvar. Det er nok så mange motiver for det man gjør, og jeg vil da gjenta da det svar jeg ga vår ærede herre Dornfelt i retten da han spurte meg om hvorfor skrev de egentlig Uten en tråd. Det ligger jo utenfor statsadvokatens mandat å spørre om motiver. Statsadvokatens oppgave er å oppklare en sak, ikke å få meg dømt. Men du svarte på det? Jeg svarte da at ja, våre motiver er jo stort sett uoverlagte. Eller ubevisste. Og hvorfor jeg er blitt forfatter i det hele tatt, det vet jeg ikke. Og hvorfor en klassekamerat av meg er blitt slakter og en annen blitt kirurg, det kan ikke jeg heller gjøre rede for. Og høyst ærede rett, hvorfor et menneske frivillig tilbringer hele sitt liv med å være offentlig anklager. Det tilhører også sjelens ubevisste motiver, og her ser man ned i menneskesjelens dybder. Det er jo klart at man har sin grunn hvis man frivillig tilbringer sitt liv med å finne skyld og synd hos andre. Mm. Og vel å merke vergeløse og de svake. Jeg ble jo tiltalt som herr Bjørnebo hele tiden. Men lille øltyven Hansen, han ble ikke tiltalt som herr Hansen. Nei, men det var et veldig indirekte svar du ga, for hvis jeg spurte deg om hvorfor du skrev den og den av dine andre bøker, ville du rimeligvis svart nok så klart. Motivene er delvis ubevisste, men det har vært mange motiver. Jeg regnet jo ikke med å tjene så mye penger på den som jeg gjorde. Men det skyldes jo Auli og Dornfelt. Det var jo de som opptrådte som reklameagenter for boken ved å lage sensasjon av det. Et poeng som jeg har lyst til å nevne, det er at da du begrunnet hvorfor du skrev Uten en tråd, så nevnte du også at den var en nødvendig forutsetning for at du kunne fullføre den store romanen du kalte Frihetens øyeblikk, som jo ble utgitt samme år. Ja, jeg var helt klar over at Frihetens øyeblikk på det tidspunkt var den viktigste romanen jeg hadde begynt på. Men det var helt nødvendig for meg å kvitte meg av med ryktet som den snille Bjørnebo, barneelskeren som forsvarer alle svake og vergeløse og så videre. Nå skal dere få lov til å se meg hvordan jeg er, og jeg har opplevet i disse årene. Og det var på en måte nødvendig å gjøre fullstendig tabula rasa, altså virkelig gjøre rent bord, få bort det der ryktet, både innvendig og utad. Og efter at jeg brukte jo ikke mange dagene på å skrive Uten en tråd, og jeg hadde forferdelig moro mens jeg skrev den. Og den er jo også blitt angrepet, det er igjen noe som går igjen fra norske landsvikeoppgjøret. Den ble dømt. Det er jo den dag i dag, og det var jo stadig bøker i handelen som er 20 ganger grovere enn Uten en tråd, og som er tillatt. I dag, ja? Ja, i dag også. Jeg hadde det med i retten og viste de, til og med gamle dommere rødmet, og journalister ble bleke når de fikk se hva som var i bokhandelen. Mm. Jeg leste litt av dem, litt av det høyt for dem, og de stoppet meg, så hold dem til saken. Mm. Uten en tråd. Hva andre skriver spiller ingen rolle, de som spiller en rolle, det er bare de har skrevet. Hold dem til saken.